Den danske kleskjeden Sissi har 40 butikker i Norge. Vi har besøkt Sissi, som holder til i CC-marten på Gjøvik. Butikken har klær i store størrelser. Mona Fjelstad er en Gjøvik-dame som har stor glede av å kle opp store damer. Det er det som er så morsomt, at man, ja, i sortimentet så er det noe for enhver smak, og det er gode passformer ikke minst, og ja, så det er et bredt utvalg da. Sissi er klær med stor mote, starter på størrelse 42 og går opp til størrelse 56. Og da er jo passformer og alt sånn er jo rettelagt for en kropp med kurver. Mange av kundene synes det er veldig fint, for når de kommer hit så er det en small 42-44 her, mens i andre butikker så er det en large. Hva betyr det for dem? Det betyr veldig mye for selvfølelsen. De synes det er veldig godt å liksom kunne gå, slippe å kanskje måtte gå opp en størrelse som de kanskje må gjøre andre plasser på grunn av passformer og sånne ting. Så kan de gå ned en størrelse her i sted. Mona, hvor lenge har du holdt på i den motebransjen? I motebransjen så har jeg nok holdt på i 23 år. Ja. Hva er det som er så artig med den? Hjelpe kunder og gi kunder gode råd. Få det til å tøye litt grenser, prøve litt annet enn gå litt ut av komfortzonen, prøve litt nytt. Bruke farger og ja, rett og slett bruke mote. De skal jo være like fine, de som alle andre. Du ligger ikke på så veldig høyt prisnivå. Neida, det gjør jeg ikke. Så jeg ligger jo på en sånn mellomskikte. Ja. Du driver jo her alene. Har du fri noen gang, du er? Ja da, annerledes gjør det. Så det går fint. Nei, men det er så gøy. Ja. Kan ikke drive av masse fri, men har det gøy. Har du det så gøy? Ja, har det veldig gøy på jobb. Ja. Hva er det som er så morsomt da? Det er jo kundene. Hjelpe kundene, få tilbakemeldinger, få tilbakemelding på god service, og at det er kunden synes det er gøy å komme hit og handle. At det er en butikk som tenker sesonger for de som er kraftige, så ikke behøver bare gå i svart. Da, nå følger vi moten generelt, moter og trender som er på markedet ellers. Det blir jo det samme her, selv om det er stor mote, så er det jo trendene som gjelder og går i markedet som vi også følger her da. Og farger. Og farger. Hvis du skal være glad i våren i år, hva har du på deg da? Koral eller cerise er jo veldig fine farger, glade farger. Men så er det mye svart i år også, mye print. Er det? Ja, det er det også. Utenpå plaggene også? Utenpå plagg så er det, har det jo vært i dunjakkene med mye farger. Det er mye glad farge på yttertøy og også vært i år. Hva er det fineste av Mona vet? Ja, jeg er jo glad i farger og mønster, og jeg liker jo å føle meg vel. Du, hva slags tøy er det, eller hva slags stoff er det du har? Du, det varierer jo litt. Vi har jo noe 100% bomull i overdeler og sånne ting. Og så er det jo litt blanding av polyester, viskose, bomull i overdeler. Og i bukser så går det mye i bomull, og så er det jo lykra da. Vi har jo stretch i buksene, det skal være behagelig å ha på seg også. Å være en del av en kjede, hva vil det si i praksis? Man har jo mange kjedefordeler, klart sånn i forhold til hovedkontor og sånne ting, men klart nå er jo jeg selv, så jeg står jo fritt til å gjøre hva jeg ønsker, men jeg har jo kjøpet da inn klær fra Sissi da.